Største mål i år er, det er for meg selv, er det et individuelt gull i juni-VM. Det har gått to år nå med mye sølv og bronsje, så jeg synes det er på tide med et individuelt gull. Vetle Sjåstad Kristiansen har lenge hatt edelt metall i sikte. I junior-VM de to siste årene har han forsynt seg grovt. Og med to tredjeplasser i stafett har han i alt sju VM-medaljer. Det største jeg har opplevd må... Jeg må vel dra frem junior-VM i fjor. Det var jo et veldig bra mesterskap med fire medaljer. Selv om det ikke ble noe gull, så var det veldig bra å ta fire medaljer. Og jeg synes nesten det største var stafetten, for det er alltid gøy å... finne sammen med noe. Han har nok et ganske kaldt hode, og han har jo en, for å bruke et slitt uttrykk, en vinnerskalle. Det var egentlig tilfeldig at jeg begynte med skiskyting, for jeg var med en kamerat hjem, og så skulle han på trening, og så ble jeg med han på skiskytetrening, og så synes jeg det var immer artig å skyte, det var ikke så artig å gå på langrenn, men... Skytingen var gøy, så da bestemte jeg at dette ville fortsette med. Så gikk det bare bedre og bedre, og da hadde jeg lyst til å bli best i verden til slutt. Han var jo ikke alltid like godt koordinert. Han var jo litt, skal vi si, litt sånn klumsete. Det var litt sånn bein og arme, men han var veldig ivrig, og etter hvert så var han jo veldig klar på at han ville lære seg både det å kjøre svinger i slalombakken og det å gå godt på ski, enten det var klassisk eller det var skøyting. Og når han da startet med skytinga som en 7-8-åring, så syntes han jo det var veldig spennende og var veldig herlig og motivert for å lære seg det på en ordentlig måte. Jeg tror jeg trente ganske mye for å være på min alder, egentlig. Jeg har ikke noe sånn, akkurat noe tall på det, men det var ut hver dag og herje i skogen. Og så var det jo mye gratis trening med Boksen Gård og Polte og Tjuv i nabolaget her, og vi sprang rundt i timesvis og prøvde å fange hverandre. Så det var mye gratis trening også, og det ble mye aktivitet til slutt når man summerte opp. Gode gener, allsidig trening og sterk vilje har gjort Geilingen til et av de største talentene i norsk skiskytting på mange år. Første signalet om at gutten ville nå langt kom i 2007. 15 år gammel vinner Vetle Youngstar-finalen i Holmenkollen, og får sitt første møte med Kong Harald. Her har vi da gamle stokken jeg brukte for en 3-4 år siden. Jeg var nede i Tyskland i Ruhpolding og fikk... spesialtilpasset en sånn Maurer-stokk, som det heter, og fikk en kunstner til å male på det norske flagget, så det ble veldig fint det, og synd at jeg ikke kan. Synd at jeg har vokst fra den, for stor for den. Han liker ikke tape, men han har jo etter hvert sett at livet har mange fasetter, og det er ganske klart at han møter jo noen hjemgode utøvere på veien som har like lyst til å vinne som det han har. Og da lærer du deg fort at du må på en måte prøve å være litt smart og tenke litt annerledes. Og det er jo nok også noe av hans gode egenskaper, at han er flink til å trene, smart til å trene og har et godt, skal vi kalle det, et godt lag for konkurranser. Jeg er minst dårlig taper i skiskyting, egentlig. Da kan jeg takle tap, men når det gjelder sånn vanlige konkurranser og kortspill og sånt, det er umulig å ha med å gjøre.
synes jeg har hatt bra framgang nå de siste årene. Ser de som går i World Cup og i IBU Cup nå, jeg synes jeg ikke er så fryktelig mye dårligere enn de, så jeg tror jeg er på rett vei. De siste 2-3 årene så har han jo tatt inn på seniorene, og det er jo helt normalt for en som har framgang og trener mye, men så kommer du til et punkt hvor du på en måte må ta det siste steget, det siste nivået. Det kan være 15-30 sekunder på en konkurranse, det kan være 1-2 treff og på skytserien, og hvis ikke dette stemmer og dette går og du ikke får til det, så er det vanskelig å komme opp på det siste nivået, altså World Cup nivå. Ledertrøye fremst i feltet. Det er slik vi ofte ser den i løypa. Og årets sesong gir oss så langt trua på at målet om VM-gull er mogelig. I januar sette han konkurrentene på plass og tok EM-gull i juniorklassen. Det er jo det kicket du får når du står øverst på pallen og jubler, og du vet jo å ha vunnet VM for eksempel. Det er bedre enn alt. Det er det beste som finnes, rett og slett. Så det er det som driver meg, å få oppleve den følelsen så ofte som mulig. Høydepunktet i sesongen, junior-VM i finske Kontiolahti, skal gi svar på om Hol og Hallingdal på nytt kan feire en verdensmester. Vetle Sjåstad Kristiansen er i alle fall klar. Gull i VM er det absolutt største. Da kan det gå dårlig resten av sesongen, så lenge jeg gjør det bra i VM, så er det greit.